Ja, da sitter jeg her på overnattingsplassen min for denne uka. Jeg har gått en halvtime og funnet meg en plass her jeg skal sove i natt. Så jeg har vært og hentet litt tørr osp som jeg har sagd opp. Så det jeg tenkte nå var å fortelle om sove ute-prosjektet som jeg har holdt på nå i 3,5 år. Så, men først skal jeg få fyr på bålet. Det her er jo veldig enkelt å få fyr på. Ospebål. Litt never og så litt tørre ospekvister. Så går det fort å få fyr på det her. Det ble jo med en gang bedre stemning rundt bålet her, og man fikk slått av det her lyset i bakgrunnen. Så ospebål, det er altså det er fine greier. Det er jo fint vær nå, det er sånn minus 11-12, vindstille. Det er veldig fint. Ja, nei, det var det her sove ute-prosjektet, ja. Det startet for 3,5 år siden. Så det her er uke 183. Så jeg hadde egentlig jubileumet forrige helg. Så hvorfor startet jeg det her? Jeg har jo drevet på med turer og overnatting på fjelltopper og sånt. Ja, for 30 år siden. Det var mye tungt utstyr. Så ble det nå vel et opphold i sånne aktiviteter på grunn av jobb og familie. Så, men så, for noen år siden så tenkte jeg at kanskje jeg skulle begynne med det igjen. Men jeg måtte ikke bære så tungt som jeg gjorde den gangen, for det var mye tungt utstyr. Så det gikk til innkjøp av lett utstyr. Sovepose, telt, liggeunderlag. Alt er jo lettere enn det var før. Kamerautstyret er også lettere. Så det var det i august 2022 at jeg tok en tur opp på Oteraksla, 1230 meter
et fjell jeg aldri hadde vært på før. Da jeg tok med det her lette utstyret og tenkte at jeg skal overnatte oppi der. Prøve å få noen fine bilder. Og det gikk jo veldig fint. Utrolig fin tur. Fint å ligge i Hilleberg unna, der man kan lukke og åpne hele fronten og bare ligge der og se på utsikten mot fjellene. Uka etter Oteraksla så ble det en ny topptur på Uløya. 1104 meter. Det var også en utrolig fin tur. Første nordlyset for sesongen. Fine bilder, tåke på kvelden. Helt nydelig. Så da tenkte jeg at ok, prøv å få en overnatting en gang i uka, i et år. 52 uker. Så fortsatte det med masse fine turer den høsten. Gjerne opp i høyden. En baktanke med hele prosjektet er jo at jeg skal få bilde til Nord-Troms-kalenderen som jeg gir ut, som jeg har gitt ut i 30 år. Så det er jo komme seg litt rundt og få overnatting og få fine naturopplevelser. Så da ett år var gått, jeg hadde overnattet minst en gang i uka i et år, så tenkte jeg at det her må man jo bare fortsette med. Det er jo ikke noe grunn til å slutte, så. Så da ble det flere turer, en gang i uka. Og når man ikke hadde motivasjon, så for man allikevel ut. Og da ble det sånne korte turer. Jeg har en sånn... Jeg bor sånn til at jeg kan gå sånn kvarter, 20 minutter, så har jeg en fin overnattingsplass. Flere overnattingsplasser. Men jeg har jo en som jeg bruker når jeg vil gjøre det helt enkelt. Da går jeg i en granskog der jeg kan legge meg under en stor gran, der det er en bålplass. Det er bare å legge seg der. Jeg ligger sjelden i telt når jeg er på sånne her turer. Jeg har ikke telt nå heller. Jeg har underlag og trekkspillunderlag, og så har jeg et sånn oppblåsbart. Og de siste året så har jeg nå brukt en sånn trekk. En slags bivouac. Veldig greit å ha hvis det begynner å sne og blåse og sånt. Så beskytter den litt mot bålglør. Inni her har jeg jo soveposen selvfølgelig og en dunpute. Det er det jeg bruker når jeg er på sånne her turer. Men over tregrensa så er det gjerne telt. Sånn som for 2 og 3 uker siden, da jeg var oppe i høyden. Da er det greit å ha telt. Primus. Ha det litt lunt. Det kan jo begynne å blåse og sånt, så da er det greit å ha god beskyttelse. Skjedde det jo det at i oktober 2023 må jeg tenke så fikk jeg lymfekreft, og da ble man jo å gå på cellegift et halvt år. Men allikevel så sove nå ute hver uke.
man var jo ikke så god form, så det ble jo litt på verandaen og på plen og veldig enkelt. Men man kom seg gjennom det, og så har man bare fortsatt. Og det er jo en litt motivasjon når jeg tenker at når jeg ikke har så ork å fære ut, og tenker at når jeg klarte i den perioden å være ute, så skal jeg jammen klare det denne gangen også. Så det hjelper litt på. For hvis man hadde bare dratt ut hver gang man har motivasjon, så hadde man jo ikke klart å gjennomføre det her. For det er jo ikke hver gang man har like lyst til å fære ut. Det er jo tross alt godt å sitte i sofaen og se på TV og spise litt snacks. Når man kommer seg ut, så angrer man jo aldri på det. Så man har fått mange fine naturopplevelser. Og utallige bål. Det er jo bål så å si på alle turene der det er ved. Og på morgenen så blir det gjerne litt kaffekok. Det blir det jo i morgen tidlig også. Fyre opp bål i morgen tidlig og koke opp litt vann. Og få litt kaffe. Så nå har man jo liksom kommet seg gjennom denne mørketida, og det er jo alle de her turene her fra november og ja, frem til nå, i dag også, og starter man jo i mørket. Man går i mørket. Man starter jo på ettermiddagen som regel. Og selv om det har blitt lengre dager nå, så er det jo mørkt på kvelden. Og det kan jo være litt sånn utfordrende å starte. Men det går nå. Det er bare å ta ett skritt av gangen. Og så for 2 uker siden så var det jo nesten fullmåne, så det var veldig fint. Den turen ligger jo... Ja, det er den siste videoen jeg har lagt på YouTube. Og det har jo også noe jeg har begynt med. Jeg har jo bestandig tatt bilder på tur. Men jeg har jo begynt å lage litt videoer, så da legger jeg ut på YouTube. Det er nesten 100 videoer der. De fleste er jo fra det her prosjektet. Så det er jo gjerne sånne her silent hiking, som man kaller det. Jeg trenger ikke å si så mye. Det er jo bare la bildene fortelle. Stemning. Det er det jeg prøver å lage.
Men nå kan man gjøre et unntak når man kan fortelle litt om prosjektet. Og det er jo litt sånn utfordring med denne videoen. Spesielt nå på vinteren når det er kaldt og sette opp kamera på stativ, gå, hente kamera. Det er mye ekstra, men det er jo artig. Det er mye gnister i det her ospebålet. Det er litt sånn ulempe da, men det er fin lyd og god varme. Ikke noe kaldt nå. God dunjakke og varme fra bålet, så har man det fint. Nei. Det har vært utrolig mange fine turer. Og nå nærmer vi oss heldigvis våren. Det har vært en lang og kald vinter. Men vi er jo bare i begynnelsen av februar, så det er jo enda lenge igjen av vinteren. Men det blir noe raskt lysere nå fremover, og sola er jo oppe lengre og lengre for hver dag. Så det skal egentlig bli godt med vår og ikke minst sommer. Da har man jo mange planer for sommeren. Og det gjelder jo å nyte sommeren så godt man kan. Enda bedre enn forrige gang. Og vinteren er lang. Ja da, man må bare nyte vinteren også. Det er bare det at det er så mye enklere på sommeren å fære på tur. Lyst hele døgnet, lettere utstyr. Alt er enklere. Nå er det virkelig bra bål her, altså. Ja, skal vi fyre litt til her før man kryper i soveposen. Men man sover jo vanligvis veldig godt når man er ute. Sånn som forrige uke, så sov jeg faktisk 10 timer. Fra 10 om kvelden til... Fra 10 om kvelden til 8:30 på morgenen. Men det gjelder jo ikke fryse, det er det som er det viktige med det her. Hvis man hadde frosset, så hadde man ikke orket å holde på med det her prosjektet. Så det er viktig å ha det komfortabelt når man sover. Da er det viktig med å ha bra
Bra underlag. God sovepose. Og en dunpute er jo fantastisk fornøyd med. Den har vært med på samtlige turer, faktisk. Det her, X-Speed, oppblåsbar dunpute, utrolig god. Færdelig knist her. Oi, der begynner det å rase. Det har lyst i hvert fall utrolig godt. Jeg tror ikke jeg skal legge så mye mer på. For jeg har resten til i morgen tidlig. Det blir det kaffekok. Ja, det er noen stjerner på himmelen, og litt svak nordlys faktisk. Jeg trodde ikke det skulle bli så klart, men det er faktisk nordlys. Stjerneklart. Men det blir ikke noe timelapse i dag. Det bruker jeg å ha på går i soveposen, så før jeg går i eller legger meg i soveposen, så setter jeg opp kamera og kan la den gå i mange timer, så for å fange nordlyset, eller det som skjer på natta, på himmelen. Det kan jo være mye spennende. Så hvor lenge skal jeg drive på med dette prosjektet? Nei, kanskje for alltid. Det er jo blitt jeg synes det er en fin vane. Så lenge man holdes frisk og kan bevege seg, så tror jeg kommer til å fortsette med det. Det er litt dumt å bare gi seg, uten noe god grunn til. Man må i hvert fall ha en god grunn hvis du skal slutte. Ja, det var faktisk en uke jeg ikke sov ute. Jeg fikk kraftig lungebetennelse mens jeg gikk på cellegift. Så jeg ble sendt med ambulanse til sykehuset. Der lå jeg faktisk en hel uke. I jula 2023. Feiret jul der. Det var ikke noe særlig. Så da hadde jeg en veldig gyldig grunn for ikke å sove ute, men det er også den eneste gangen. Så jeg har nå vel sånn nesten 230 netter ute siden juli 2022.
det har jo blitt... Mange ganger så er det jo flere overnattinger i uka. Man får på litt lengre turer. Så drømmen hadde jo vært å dra på en tur som varer flere uker. 2, 3, 4 uker. Det hadde vært artig. Oi, kom igjen. Det begynte å bli litt. Jeg begynte å slukke her. Morgen på overnatting uke 183. Så da må man få lagd seg et bål. Det er litt småkjølig når man kommer ut av soveposen. Klokka er snart 7:30. Så det har jo brent ned her i går, så jeg skal plukke opp den veden som er igjen der, og så fylle igjen med sne. Så lage et nytt bål. Fyrbål, så bruker jeg mange ganger en sånn her tennål. Det går jo fint med never også, selvfølgelig. Må hente litt tynnved. Jeg legger på det her fra i går.
sage opp litt ved. Jeg må sage de her. De var så tørre de her, de er så lett å knekke dem. Perfekt. Nei. Oi. Det skyer over i løpet av natta, men det er fortsatt kaldt. Kanskje en minus 8-9, tipper jeg. Nei, jeg må bare få på kaffekjelen. Vannflaska, den ligger i fotenden. Jeg bruker, når det er kaldt, så bruker jeg å koke ferdig vann hjemme. Så har jeg i fotenden i soveposen, så ikke det blir så kaldt på tærne. For da er det vanskelig å sove. Sånn. Bare at den ikke... Den står stødig, det er det som er det viktige her. Den var litt ustødig. Ustødig ved. Ok, så hvis jeg legger den sånn, og den sånn. Kanskje. Vi prøver. Ja. Det tror jeg er bra. Vi skifter vindretning. Ligger før det koker. Nå begynte det å gi litt varme det her bålet. Det var godt og varmt nå. Ja, det koker det. Finner fram kaffekoppen.
Det her er jo en kopp som har vært med på nesten alle mine turer. Den er håndlagd av en lokal håndverker. Så den må man ha. Og så har jeg jo noen gang så har jeg kokt kaffe. Det her er jo bare, det her er sånn Insta. Enkelt og greit. Så har jeg jo ofte med meg en sånn Anton Berg. Jeg skal prøve en helt ny type i dag. Bringebær i oransje. Appelsinlikør. Raspberry in orange likør. Det må vi prøve. Det blir spennende. Fylle litt vann i koppen. Det har gått med litt kaffe. Varmt i kroppen. Ja, den var ikke dum. Jeg glemte jo kanskje å si i går at når det er litt farlig for nedbør, så tar jeg med tarspen og legger meg under. Men det var det jo ikke i dag. Jeg tenkte ikke noe tarsp. Den er jo fin å ha. Eller så, en annen ting som ofte er med, eller så å si alltid når jeg skal lage bål, det er jo en sag. Og det her er jo en helt ny sag. Faktisk, jeg tror det er andre turen jeg har den her med meg. Det var mye lettere å sage. Det går mye fortere. Den andre saga var bare halvparten så stort blad, eller så langt blad. Det her var veldig bra sag. Oi, der. Jeg var forberedt på at... det var svært. De her bålene, de kan ramle... plutselig ramle sammen. Ai, kom igjen.
Ja, nå var det skikkelig varme i bålet. Jon trekker seg litt tilbake her. Ospebål, altså. Det er gode greier. Nei, det er vel snart på tide å pakke sammen. Traske hjemover.